I dag skal vi teste monster! Hei, da skal vi teste noe som heter Monster Ultra. Nye serier. Ja, Men en ting før vi... alle, ja, ok, jeg tenkte kanskje de andre sukker, null sukker på alle sammen. Er det det? Er alle sukkerfri? Ja, zero sugar. Men det vil si at jeg merker at nesten alle den der sukkerfri energidrikker, de er som regel... Hvite i voksen, sånn, ja. Sånn der sukkerfri burn kom også, den var også hvit. Det er for denne light, den er lys. Ja. Hva skal vi ta da? Skal vi ta vanlig ultra da? Jeg synes den mest kjedelig, kanskje, så ja. Vi tar den da. Ja, ok, skal jeg ha den? Jeg klarer denne boksen for åpnet. Nei, den er hvit i boksen. Mm-hmm. Lukter godt da. Skal lukte. Minner meg om et eller annet, jeg vet ikke hva. Den er veldig god da. Den minner meg om noe. Så sitronsaft eller noe, kanskje? Ja, men et eller annet. Men det var det sukkerfri ettersmaken da. Jeg har lyst til å ta den. Den er sånn apelsinaktig. Den heter altså Ultra Sunrise. Solgang. Den er gul, det, selvfølgelig. Den ser jeg kanskje ikke, det er gul. Skal. Nå er det god den også. Den får litt sånn billig saftfølelse. Ja, egentlig. Det er frukt, det er fruktkjøtt igjen, faktisk. Nei, det er merkelig ikke noe. En liten bit. Det er ikke sånn kjempegod, da. Men det var ikke så vond heller, i sånn måte. Kan du ta siste, da? Kan vi ta den sammen, da, Stian? Å, så koselig! Da drar du i venstre, da drar jeg en, to, tre... Oi! Åpne opp du, da. Ok. Det er like greit. Så du har koppen der. Den er rosa, hvis den til kamera, da. Lukter godt. Det var, lukter litt sånn der, ja. Søsteren min drikker den veldig mye, nå. Ja, godt. Litt sterk saft, egentlig. Bringebær. Den smaker ikke veldig glad i, da. Sånn der bringebær-saft og... Nei, det er ikke sånn der... Sterk bringebær-saft, men jeg er ikke veldig glad i det. Nei. Ikke heller, egentlig. Jeg er ikke så glad i sånn der bær-saft og sånn, egentlig. Nei, ikke heller. Jeg skal blande etterpå, da. Ja, så det er den først. Den sterk, ja. Jeg tenker det her var den beste. Den smaker en gang til deg litt, da. Altså, du vet ikke, vi så fargen på kamera, så hvis vi bare kan... En blank. Nei, det kan ikke bli liten da. Jeg tror jeg blir liten en treer hvis jeg skal... Er du så snill altså? Jeg blir liten en toer, jeg. Da er det tre på deg. Ja, ok, tre da. Tre. To på meg. Og så den. Den er jeg i to. Jeg er enig da, da deler vi den. Den er to. Den er enig da, da deler vi den. Men altså, da deler vi terningen, gitt. Og så blander vi. Blander. Nå tar jeg gul og rød først, sånn til jeg vet det, da er de... Ok da, så gul og hvit da. Men noe vi kan snakke om mens vi nyter det her... Gul og hele pyrit, nei rød. Noe vi kan snakke om mens vi nyter det her, det er at det her er... siste ordinære episode. Ja, følger episode 200. Mhm. Gul til å skåle da, men ok. Oi, det er blandingen altså, det er ikke så farlig. Den var god, men den var blandet. Men vi har tenkt å ta pause. Og drive med andre, litt andre ting. Ja. Episode 200 blir en spesiell episode. I lover action, akkurat som de andre jubileumsepisodene. Så da... Og så tar vi pause etter det. Så tar vi pause for å drikke for å til å gi andre prosjekter. Så det blir litt sånn småfilming, sketcher og... Og så holder vi på med Stian Challenge og Knaskehjørnet. Ja.
Så vi skal låte å ta pause for å... Vi har tatt en liten pause for å reviews, bare for å måtte komme litt i gang med litt sånn kortfilmer og litt sånn. Vi har lyst til å drive med litt annet enn reviews, egentlig. Ja. Så da vet dere det, folkens. Vi gleder dere. Episode 200, den blir awesome. Jeg håper i hvert fall det. Ja, i hvert fall det er store planer for den. Ternekast på den da, så gidder det. Ja, 4. Sier jeg 3 da. Men takk for nå. Og god kveld i stuen. Ha det. Jeg tar den krakken som bor, jeg. Krakk? Går du på krakk, Stian?